Ja, da får jeg si til de som var her før pausen, velkommen tilbake, og til de som er nye, velkommen til denne samlingen. Jeg er i denne siste samlingen vi skal ha her i dag bedt om å si noe om forholdet mellom dåp og tro, med et visst sideblikk til Luther og den lutherske reformasjonen. Og det skal jeg prøve å gjøre etter beste evne. Helt siden reformasjonstiden så har jo dåpen også i protestantisk sammenheng i noen grad vært omstridt. Altså, det er ikke alle som anerkjenner andres dåp, med de komplikasjoner det er. De problemene har vi overalt, og de problemene har dere også her. Og de vil jo for så vidt i noen grad ligge bak og under noe av det jeg skal si, men jeg får da etter beste evne å prøve å holde fram det som jeg ser som en bibelsk og luthersk lære om dåpen og forholdet mellom dåp og tro. Og så får vi da eventuelt eller gjerne gi rom for litt spørsmål og kommentarer til slutt. For dette emnet, som for alle andre emner som angår vesentlige sider i kirkens liv, så må vi jo begynne i Bibelen hvis vi skal si noe vesentlig om tingene. Fordi det er jo Bibelen som er det felles grunnlag for alle kristne. Det er jo faktisk ikke engang kontroversielt. Alle kristne, uansett kirkesamfunn og konfesjonell tilhørighet, når de møtes til gudstjeneste, så leser de og utlegger Bibelen som hellig tekst. Det er faktisk ganske interessant, sånn har det vært for alle kristne gjennom 2000 år. Og sånn er det fremdeles. Derfor er det til Bibelen vi må gå hvis vi skal si noe som er vesentlig og interessant om kirkens liv i verden. Og det første og viktigste vi da må si om dåpen er at dåpen er ikke noe som vi har funnet på, det er Jesus som har bestemt at det skal være slik. Det er entydig ut fra Det nye testamentet. Jesus innstiftet dåpen, og ga oss i oppdrag å døpe, og det gjorde han etter sin oppstandelse. Både Matteus og Markus evangeliet avslutter på den måten. Matteus evangeliet sin versjon er antagelig den mest kjente. Jesus sier til disiplene: «Jeg har fått all makt i himmel og på jord. Gå derfor og gjør alle folkeslag til disipler. Døp dem til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, og lær dem å holde alt det jeg har befalt dere.» Den måten vi døper på, jeg døper deg i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, springer direkte ut fra denne teksten. Og det samme gjør de klassiske trosbekjennelsene. Jeg tror på Gud Fader, på Guds Sønn, på den hellige ånd, fordi den apostoliske trosbekjennelse er i utgangspunktet utformet som en dåpsbekjennelse. Bekjennelse av troen på den Gud den skal døpes til, og derfor er dåpsbekjennelsen utformet i samsvar med den treenige dåpsformelen i Faderen, Sønnens og den hellige ånds navn. Så også formen på den apostoliske trosbekjennelse springer faktisk direkte ut fra Jesu dåpsbefaling. Og så har vi den versjonen som vi har i Markus evangeliet, der det er gjengitt litt annerledes, der det står at den som tror og blir døpt skal bli frelst. Kort og enkelt og entydig. Ingen tilleggsbestingelser og ingen problematisering. Den som døpes i samsvar med Jesu betegnelse og tar imot dåpens gave, dåpens løfte, den er innenfor det evige Guds rike. Så har vi også andre tekster, både i evangelien og ikke minst i apostelgjerningene, som utdyper dette ved å poengtere at det er dåpen som er veien inn i det kristne fellesskapet. Vi har utsagn om dette allerede i Jesus samtale med Nikodemus i Johannes evangeliet kapittel 3, der han sier at en må bli døpt av vann og ånd
for å komme inn i Guds rike. Vel så viktig i denne sammenheng for så vidt tekstene i apostelgjerningene, som gir en veldig entydig bilde av at fra kirkens første dag så var det sånn det var. I apostelgjerningene kapittel 2 så har vi gjengitt Peters store tale på pinsedag. En tale som var så effektiv, eller som den hellige ånd brukte i så stor grad, at tilhørerne, og de var mange, etterpå sa at hva skal vi gjøre nå? Dette budskapet som vi her har fått forklart, det må jo være fundamentet for vårt nye liv. Hva skal vi gjøre nå? Jo, da sier Peter, vend om og la dere døpe i Jesu Kristi navn. Hver og en av dere, så dere kan få tilgivelse for syndene. Dere skal få den hellige åndsgave. Så fra pinsedag av, som vi da gjerne regner som kirkens fødselsdag, så var det dåpen som var veien inn i det kristne fellesskapet, og det ser vi gjentatt flere ganger utover i apostelgjerningene. Jeg trenger ikke lese alle de tekstene som står her, men jeg kan ta den første av de fra apostelgjerningene kapittel 8. Det er fortellingen om Philip og den etiopiske hoffmannen. Dere husker den fortellingen der apostelen Philip kommer over en mann som sitter utenfor vognen sin og leser høyt for seg selv fra profeten Jesaja. Avsnittet om Herrens tjener, han som ble fornedret for at vi skulle opphøyes. Og så stiller han spørsmålet, hvem snakker profeten om her? Snakker han om seg selv, eller han snakker om en annen? Og så får Philip vitne for han om Messias, Jesus, som oppfyllelsen av de gammeltestamentlige løftene. Og det skjer det samme med den enkelte, denne hoffmannen, som det skjedde med de mange på pinsedag. Han blir grepet av forkynnelsen. Og så sier han, her er vann. Hva er til hinder for at jeg skal bli døpt? Dåpen er veien inn i fellesskapet, denne gangen også, og så sier Philip, hvis du tror av hele ditt hjerte, da kan det skje. Og da avlegger han den gode bekjennelse, jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn, og så stopper de, og så blir han døpt der og da, fordi han har fått troen i sitt hjerte, og det er veien inn i fellesskapet. Vi har det samme i de to neste tekstene som står der. Kapittel 9 er Paulus en dåp, kapittel 10 er dåpen av Cornelius og hans familie. Så har vi tekster i Det nye testamentet som utdyper hvilken gave vi har i dåpen. I kapittel 3, vers 5 i Titusbrevet så står det om dåpen som fornyelsens og gjenfødelsens bad. Vi har den teksten som jeg allerede leste fra apostelgjerningene, kapittel 2, der det står om syndenes forlatelse og fellesskap med den hellige ånd, som gaver som gis i dåpen. Og så har vi den interessante teksten, kanskje den mest utførlige dåpstekst vi har i Det nye testamentet, fra Romerbrevet kapittel 6. Og det er jo for så vidt også et interessant apropos til den forrige timen vi hadde om lov og evangelium. For der får vi gjengitt i innledningen til dette kapitlet noen som har blitt litt forvirret over Paulus tilsynelatende helt ugarderte forkynnelse av evangeliet ved nåde alene. Og de stiller Paulus følgende interessante spørsmål som vi har gjengitt i vers 1 i Romerbrevet kapittel 6. Hvis det så at vi frelses av nåde, skal vi da bare fortsette å synde, og synde mer og mer, så nåden kan bli enda større? For han dekker jo det hele. Nei, sier Paulus, det er ikke sånn det henger sammen. Fordi, tenk nå, hva er veien inn i det kristne fellesskapet? Jo, det er dåpen. Hva er dåpen for noe? Jo, denne fellesskap med Jesus i hans død og oppstandelse. Vi dør med Kristus, og dette er tydeligere når en feirer dåpen med full neddykking, som for så vidt har vært den tradisjonelle form også i lutherske kirker etter reformasjonen. Så dør vi med Kristus, og så vekkes vi opp med nytt liv til han. Og det, sier Paulus her,
i Romerbrevet kapittel 6 betyr at den kraft som var til stede i Jesus og vakte han opp fra de døde, den nå gjennom dåpen til stede i våre liv og sørger for at det som jeg i forrige time kalte for åndens frukt, spirer fram i de troendes liv. Det et døds- og livsfellesskap med Kristus vi får gjennom dåpen. Jeg vet ikke nøyaktig hvordan dåpsliturgien lyder hos dere, derfor så nøyde jeg meg her med å slå opp i liturgien i Den norske kirke og gjengi det som vi har i dåpsliturgien i Den norske kirke, som gjentas etter hver eneste dåp, og som da forsøker på en enkel måte å sammenfatte dåpens gave. Den allmektige Gud har nå i dåpen gitt deg sin hellige ånd, født deg på ny og tatt deg inn i sin troende menighet. Det en klar og tydelig sammenfatning av dåpens gave. Her Gud til stede, han handler hos oss gjennom sitt ord, gjennom sin nåde, i kraft av sitt løfte, og tar oss inn i sitt fellesskap. Det ser veldig enkelt ut, for det et barn, eller en voksen for den saks skyld, vi opererer ikke med aldersgrenser for dåpen, hverken opp eller ned i lutherske sammenhenger, som blir vasket med vann, og vasking med vann jo nyttig, det gjør vi omtrent for eneste dag når vi skittne, men her har vi en annen form for vasking, fordi det en vasking der Guds ord knyttet til vannet, det den formulering Luther bruker i katekismen, og derfor så det Gud som her til stede og handler i samsvar med sine løfter. Dette var kort om dåpen, slik vi har den i Det nye testamentet. Vi ser ut fra det at en veldig tidlig, med en gang, begynte å døpe. Dåpen var veien inn i det kristne fellesskapet. Slik har det alltid vært. Og på det punktet så har dåpen egentlig i alt vesentlig forblitt helt ukontroversiell gjennom kirkens historie. Dåpen veien inn i det kristne fellesskap. Skal en bli en kristen, skal en bli en medlem av en kirke, uansett konfesjon, så dåpen veien inn i kirken. Slik var det fra pinsedag, slik var det i oldkirken, og slik har det alltid vært. Derfor ser vi allerede fra oldkirken av at dåpen viktig og sentral, den veien inn i fellesskapet, en reflekterer over dåpen som grunnlaget for troslivet, men den veldig lite kontroversiell. Vi har teologiske debatter i oldkirken om ulike problemstillinger, men egentlig ikke om dåpen. Ingen av oldkirkens debatter handler om dåpen. Dåpen utlegges som grunnlaget for troslivet og veien inn i fellesskapet, og det godtar alle, og tar til grunnlag, og har som grunnlag for sitt liv og sin tjeneste. Fordi det spørsmålet i ettertid blitt kontroversielt, så har den forsøkt å gå tilbake til oldkirken for å se hvor tidlig kan vi si at den begynte å døpe barn. Det nye testamentet sier ingenting om det eksplisitt. De aller tidligste kildene sier heller ikke noe om det, men hvis vi kommer litt ut i det 2. århundre etter Kristus, så ser vi med ganske stor entydighet at barn i kristne familier ble døpt. Kirkefaderen Origenes for eksempel var barnedøpt. Han kom fra en kristen familie, og muligens var også hans foreldre barnedøpt. Og da vi tilbake relativt tidlig i begynnelsen av det 2. århundre. Nå kommer vi ikke så veldig langt tilbake den veien, men det som vi kan si med sikkerhet ut fra kildene
fra Oldkirken var at dette med dåp av barn i kristne familier ikke var kontroversielt, for det var aldri noen diskusjon rundt det. Altså, hvis vi skal tenke oss at dette var noe apostlene ikke gjorde, men så begynte en på et gitt tidspunkt å gjøre det likevel, så ville det antagelig noen ha protestert. Vi har antagelig hatt spor av en diskusjon rundt det, men det har vi ikke. Dette var, så langt vi kan se ut fra kildene, ukontroversielt, og vi vet at når vi i hvert fall kom et stykke ut på i det andre århundret etter Kristus, så døpte en barn i kristne familier. Selv om det selvsagt lenge var voksendåp som var normalt, fordi en befant seg i en misjonssituasjon, og de fleste som ble døpt var lenge slik at de kom utenfra, men så fikk en jo relativt tidlig problemet da med hvordan skulle en forholde seg til barn av kristne foreldre. Problemet oppstod relativt tidlig. Kanskje allerede i Det nye testamentet, men som sagt, Det nye testamentet kommenterer aldri det spørsmålet uttrykkelig. Den apostoliske trosbekjennelse omtaler ikke dåp. Det kan vi kanskje si litt forunderlig, fordi den apostoliske trosbekjennelse i utgangspunktet blitt til som en dåpsbekjennelse. Den apostoliske trosbekjennelse, den som vi nå bruker som den vanlige gudstjenestebekjennelse, er i utgangspunktet dåpskandidatens bekjennelse. Sånn var den brukt i Oldkirken. Cirka fra det 3. århundret har vi varianter av den apostoliske trosbekjennelse som ligger relativt nær den vi har i dag. Derimot så er dåpen uttrykkelig omtalt i den nikenske trosbekjennelse fra det 4. århundret etter Kristus. Der står det i den 3. trosartikkel at vi bekjenner en dåp til syndenes forlatelse. Det er en interessant formulering. Uttrykket en dåp går tilbake til Efeserbrevet kapittel 4, der Paulus snakker om en tro, en herre og en dåp. Poenget i sammenhengen er at fordi det er en frelser og en frelsesvei, så er det en vei inn i Guds rike, og den er knyttet til dåpen. Poenget i dåpen er at det er Gud som handler i dåpen. I dåpen gir Gud syndenes forlatelse. Det er poenget med den nikenske trosbekjennelse, som jo også er et veldig sentralt bekjennelsesdokument i den lutherske kirke. Poenget er altså, det er Gud som handler i dåpen. Heller ikke i middelalderen var det noe dåpsdebatt. I middelalderen så har en entydig folkekirkelig dåpspraksis. Da blir det jo det normale at det er barn som døpes, og det er en praksis som gjennomføres med veldig lite diskusjon rundt det i middelalderen. Vi har muligens et unntak i en gruppe som oppstår mot slutten av middelalderen, som vi kaller for valdenserne, og som var kritisk til en del av de ting som foregikk i Storkirken. Det kan hende, men det er kilden også litt utydelig, men det kan hende at valdenserne i slutten av middelalderen problematiserte barnedåpspraksisen, men det vet vi ikke helt sikkert. I utgangspunktet så var dåpen ikke et sentralt problem i diskusjonen mellom Luther og hans romersk-katolske motstandere. Katolikker og lutheranere var jo enige om vesentlige aspekter ved dåpen. Gud handler i dåpen, barn skal døpes, dåpen er veien inn i det kristne fellesskap. Men en ser jo relativt tidlig at Luther sitt fokus på evangeliet av nåde, det slår også gjennom i hans dåpsforståelse. Luther legger veldig tydelig, ganske tidlig, vekt på å formidle dåpen som evangelium. Så dåpen er Guds løfte til oss. Løfte om syndenes forlatelse og gjenfødelse
og om den hellige ånd. Dåpen et løfte og en gave som tas imot i tro. Dette fokus har vi veldig tidlig i Luthers tenkning, ikke fordi det var noe som hans romersk-katolske motstandere nødvendigvis avviste, men det likevel et tyngdepunkt som tydeligere markert i Luthers dåpsforkynnelse enn det var hos mange andre teologer på den tiden. Det enighet mellom de pavetro og lutheranerne om at dåpen et sakrament, altså dåpen et nådemiddel der Gud handler til frelse. Dåpen Guds verk til syndenes forlatelse, for å bruke formuleringen fra Nikenum. Og det enighet om at barn skal døpes. Det var ikke kontroversielt i forholdet mellom lutheranerne og de pavetro. Men det oppstår uenighet på et annet punkt om dåpen. I forholdet mellom lutheranere og katolikker, den uenigheten oppstod relativt tidlig, og den består fremdeles. For til tross for økumeniske samtaler og mange ting, der han også har diskutert dette, så har katolikker og lutheranere heller ikke i vår tid klart å bli enige om det spørsmålet. Og det spørsmålet om hvorvidt arvesynden utslettes i dåpen eller ikke. Altså arvesynden, det det forhold at vi mennesker har en inngrodd tilbøyelighet til å møte Gud med vantro. Det et så grunnleggende problem at vi ikke har forutsetning for å løse det selv, altså må Gud gripe inn for å løse problemet om det skal bli løst. I romersk-katolsk kirkelære, fra reformasjonen av og fremover, så svarer en ja på spørsmålet om arvesynden utslettes i dåpen. Så etter romersk-katolsk oppfatning så har den som døpt ikke lenger arvesynd. Altså den grunnleggende vantroens problem i forhold til Gud løst. Etter dåpen har den kristne, derfor etter romersk-katolsk oppfatning, ikke vantroens problem å streve med, han har bare enkelte gjerningssynder. Det betyr at en etter dåpen har forutsetning for å kunne bidra til sin egen frelse. En kan samarbeide med Gud om frelsen, fordi vantroens grunnleggende problem, arvesyndens grunnleggende problem, løst. Det romersk-katolsk lære om dåpen, fra reformasjonstiden av og til i dag. Den lutherske oppfatning at arvesyndens problem ikke løses i dåpen. Og det som en vil ha fram med det poenget at frelsens grunnlag alltid ligger i Gud og ikke i oss selv. Den døpte alltid fra sin dåp og til sin dødsdag frelst, ikke fordi at han har fått en bedre religiøs kompetanse til å samarbeide med Gud, men fordi han har fått Guds løfte og Guds nåde tilsagt. Derfor så han også etter dåpen som en strever med vantroens grunnleggende problem, selv om det jo i prinsippet overvunnet i kraft av nådens tilsigelse. Men det var en uenighet som lutheranerne og de pavetro var seg bevisst på reformasjonstiden, og den uenigheten består den dag i dag i økumeniske samtaler, som nok har lagt lutheranere og katolikker nærmere hverandre på viktige punkter. Den består fremdeles. Her har vi en kunstnerisk framstilling av dåpen fra reformasjonstiden, og det noen av reformatorene som her står rundt døpefonten. Det litt forunderlige med dette bildet at det Philip Melanchthon, Luthers professorkollega på universitetet i Wittenberg, som foretar dåpen.
Og det litt merkverdige med det at Melanchthon ikke var presteviet. Slik at det var vel egentlig ikke hans oppgave å foreta dåp i Wittenberg. Men her har kunstneren tatt seg den frihet at han fremstiller Melanchthon som den som døper. Jeg sa det at det var i stor grad enighet mellom lutheranerne og de pavetro om dåpen, med unntak av dette problemet som gjaldt forståelsen av arvesynden i forhold til dåpen. Men i forhold til det vi kan kalle for den radikale reformasjonen, så ble det større uenighet. Den radikale reformasjonen, det var de som syntes Luther burde gå lenger i sin pavekritikk enn det han gjorde. De syntes Luther overtok for mye av den klassiske kirkelige tradisjon, og ikke var skarp og radikal nok i sin avvisning av det som pavekirken sto for. Noen avviste læren om at Jesus var reelt nærværende i nattverden. Det ville Luther ikke være med på, og hans begrunnelse for det primært bibelsk. Når Jesus innstifter nattverden, så sier han dette er mitt legeme, og dette er mitt blod, og da får vi stole på at det er slik som Jesus sier, selv om vi ikke forstår alle aspekter ved det. Derfor ville Luther ikke følge den radikale reformasjon på det punktet. Så var det til dels noen andre enn de som var primært opptatt av dette med nattverden, som avviste folkekirketanken. Altså det at alle i samfunnet skulle høre med til kirken. De mente at kirken bare burde stå av voksne, bevisste medlemmer, som i voksen alder hadde avlagt en bevisst trosbekjennelse, og på det grunnlag var blitt tatt opp i kirkens fellesskap. Den umiddelbare konsekvens av en slik avvisning av folkekirken er at en må slutte å døpe barn. Fordi folkekirke og barnedåp nødvendigvis hører sammen. Det er ikke slik at det nødvendigvis blir en folkekirke av å døpe barn. Altså, jeg har vært misjonær i Japan, der den lutherske kirke er en bitteliten minoritet, men den døper selvsagt barn. Men omvendt gjelder det at skal en ha en folkekirke der en har stor grad av samsvar mellom samfunnets medlemmer og kirkens medlemskap, altså slik at alle eller de fleste i et samfunn er medlem i kirken, så må en praktisere barnedåp. Derfor kom barnedåpen veldig raskt i fokus hos disse som var skeptiske til folkekirketanken, og bare ville ha bevisste kristne som medlemmer i kirken. Det får da den konsekvens at de slutter å døpe barn. Og så får det videre den konsekvens, og det er egentlig mer alvorlig og mer splittende på mange måter. Det er at de heller ikke godkjente dåpen til de som var døpt som barn. Dermed så begynner de å døpe de barnedøpte om igjen. Det er en praksis som oppstår rundt 1528. Før det så har vi ikke hverken fornektelse av barnedåp eller gjendåp av barnedøpte i den kristne kirke i Europa. Så det er en ny praksis som innføres på reformasjonstiden, på slutten av 1520-tallet, av disse som var kritiske til folkekirketanken, og av den grunn sluttet å døpe barn, og begynte å døpe om igjen de som ikke var døpt som barn. De som var døpt som barn. Dette ble det veldig mye kontrovers rundt, fordi dette har jeg også vært litt inne på tidligere. Både Luther og de aller fleste kirkeledere på hans tid mente at fred i riket forutsatte at alle var medlem av samme trossamfunn. Derfor så var de veldig skeptiske til kritikk av folkekirketanken.
De trodde det ville føre til krig og ufred. Og derfor så var de veldig skeptiske til disse som ikke ville døpe barn, og de ble utsatt for en ganske hardhendt forfølgelse av de politiske og kirkelige myndigheter på den tiden, både av katolikker og lutheranere, rett og slett fordi en var veldig skeptisk til den oppløsning av samfunnets religiøse enhet som lå i forlengelsen av barnedåpskritikken. Men diskusjonen om barnedåpen var jo også ganske vesentlig. Altså, en diskuterte ikke bare kirkeforståelse og de politiske implikasjoner av oppløsningen av den religiøse enhet, men en diskuterte også selve barnedåpsspørsmålet. Det er jo interessant å se på de argumentene som en hadde da, for de går jo i veldig stor grad igjen fremdeles. De som argumenterte mot barnedåp hevdet at barn ikke kan tro. Fordi troen i denne sammenheng ses som et resultat av voksne, bevisste menneskers trosavgjørelse. Det har vi ikke hos barn, fordi de har ikke intellektuelle forutsetninger til å skjønne hva dette dreier seg om. Så var han kritisk til barnedåp fordi den skaper passive medlemmer i kirken. Altså, barnedøpte blir ikke alltid involvert og engasjert i menighetens liv. Sånn var det, og sånn er det. Derfor så mente en at en ville løse det problemet hvis en ikke godtok andre som kirkemedlemmer enn de som i voksen alder hadde tatt en bevisst avgjørelse. Dermed så ville en unngå det å få dra med seg en del medlemmer som ikke er aktivt involvert i kirkens liv. Så anførte en jo også det poeng at barnedåp ikke er eksplisitt omtalt i Det nye testamentet, og trakk derfor den konklusjon at dåp bør være et resultat av et bevisst valg, slik det også er tydeligvis i mange tilfeller i Det nye testamentet. Disse tilfellene som jeg omtalte fra apostelgjerningen kapittel 2 og kapittel 8 er jo voksne mennesker som tar et bevisst valg og sier at nå vil jeg bli døpt, og slik bør det være. De lutherske bekjennelsesskriftene argumenterer litt annerledes. Det sentrale lutherske bekjennelsesskrift, Confessio Augustana, eller den augsburgske bekjennelse, det er så vanskelig å si på norsk, det er mye enklere å si på latin, Confessio Augustana, fra 1530, omtaler dåpen 2 steder. I artikkel 9 så heter det om dåpen at den er nødvendig til frelse. Og med det tenker en på Jesu ord om at den som tror og blir døpt skal bli frelst, og den nytestamentlige praksis med dåpen som inngangsport i menighetslivet, at den gir Guds nåde, også i samsvar med de nytestamentlige løftene, og så gjentar den, siden det på dette tidspunkt var blitt kontroversielt, at barn bør døpes. Det gjør den for så vidt ikke bare fordi dette var blitt kontroversielt, men det er et vesentlig poeng for Confessio Augustana, det skal jeg komme litt tilbake til, å bevare den kirkelige læretradisjonen der den alltid hadde vært slik, og alltid hadde vært, ikke hadde vært omdiskutert. Fordi Confessio Augustana er skeptisk til dogmatiske nyheter, som for eksempel fornektelse av barnedåp. Det skal jeg komme litt tilbake til. Så omtaler også artikkel 13 dåpen, fordi den sier om dåpen som om de andre nådemidlene, at de er gitt for å vekke og styrke troen. Og sakramentene må derfor brukes slik at troen kan slutte seg til løftene. Altså det sentrale poeng, det gjelder både dåp og nattverd, er at gjennom disse skal Guds løfter om frelse forkynnes, sånn at troen kan ha noe å klynge seg til. Den som tror og blir døpt skal bli frelst, sier Jesus. Ja, da får vi i tvilens og anfektelsens stunder klynge oss til det løftet,
og holde det fram for alle djevelen og alle anfektende tanker som vil komme og angripe oss, og si at dette har Jesus sagt, og det står jeg på. Katekismene har jo også interessante ting å si om dåpen, og katekismene er jo gode, for de er ganske pedagogisk vellykkede fokus på det sentrale. Lille katekisme gjentar dåpstekstene, omtrent disse samme tekstene som jeg har vist i dag. Så sier den at dåpen består av vann og Guds ord, og poenget med dåpen er at den gamle Adam daglig skal druknes, og det nye mennesket skal oppstå. Altså å leve i dåpen betyr å vende tilbake daglig til sitt dåpsløfte, og gjerne bevisstgjøre for seg dette som Paulus skriver i Romerbrevet kapittel 6, altså i dåpen så døde det gamle mennesket, og det nye gjenoppreises med Kristus. Og det kan vi godt fornye for oss hver eneste dag. Altså det var dette som var vår inngang i Guds rike, og det som skjedde med oss i vår dåp. Store katekisme gjentar dette, og så føyer den til et argument til, fordi den har et ekstra avsnitt som diskuterer barnedåpsspørsmålet. Og da føyer den til et ganske interessant argument. Og det er at kirken har alltid døpt barn. Derfor kan det ikke være feil. Hva er det som er grunnen for den argumentasjonen? Det ligger to refleksjoner til grunn for det. Den ene er at Gud har virket gjennom barnedøpte. Fordi alle som har formidlet evangeliet gjennom generasjonene fra oldkirken av og like til i dag, det kan en i hvert fall si på reformasjonstiden, alle de har vært barnedøpte. Hvis barnedåp var i strid med Guds vilje, så ville det jo være litt forunderlig at Gud gjennom hele kirkens historie har forkynt evangeliet og opprettholdt kirkens virksomhet gjennom barnedøpte. Det kan Luther faktisk ikke tenke seg. Altså er det at alle troende gjennom alle generasjoner faktisk har vært barnedøpte, så helt tilbake til andre århundre som jeg snakket om, det er et argument for at barnedåpen ikke kan være feil. Så har han et tilleggsargument for dette, og det er løftet i Matteus 28:20. Der sier Jesus, «Jeg vil være med dere alle dager». Det betyr at kirkens som et troens fellesskap aldri vil bli borte. Det kan vi si i kraft av dåpens løfte. Det betyr selvsagt ikke at ikke det er mange synder og feiltagelser i kirken, men kirken kan som helhet ikke ta feil på det helt grunnleggende i troens bekjennelse. Derfor vil det som alle kristne alltid har gjort som en del av troens fundament, det kan faktisk ikke være feil. Fordi da blir det helt uforståelig hvordan Jesus har tenkt å oppfylle sitt løfte i Matteus 28:20. Se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende. Det er en vesentlig grunn til at den lutherske reformasjon og den augsburgske bekjennelse er så skeptisk til teologiske nyheter. Altså når de begynner å endre på ting som alltid har vært sånn, når det gjelder det helt grunnleggende i kirkens liv. Og det gjelder i utpreget grad barnedåpen. For det er en ubrutt tradisjon som vi kan følge i kildene, i hvert fall nesten helt tilbake til aposteltiden. Og dette har vært universelt praktisert i kirken. Og da blir det veldig problematisk i forhold til Jesu løfte i Matteus 28:20 å tenke seg at dette skulle være grunnleggende galt. For var det grunnleggende galt, så må vi tro at Jesus ville ha bevart kirken fra den villfarelsen. Så anfører han også utover dette i den lutherske diskusjonen mot gjendøpere på reformasjonstiden noen ytterligere argumenter. Det er riktig nok så at i Det nye testamentet ikke har noen
tekster som uttrykkelig omtaler dåp av barn, men det er heller ingen tekster som sier noe om at det skal være unntak for dåpsbefalingen. Det formuleres i det hele tatt ingen unntak her. Så har en det prinsipielle argument som henger veldig nært sammen med det jeg snakket om i siste timen før pausen om forholdet mellom lov og evangelium. Og det er troen alltid Guds gave. Og derfor kan den ikke begrenses. Vi kan ikke si at det er noen som kan tro, og andre som ikke kan tro. Fordi troen alltid prinsipielt er Guds gave. Derfor er det vanskelig å operere med begrensninger her. Og et spørsmål i forlengelsen av det, som har spilt en viss rolle i nyere dåpsdebatt, er at hvis du setter grenser hos barn og sier at de må opp til et visst intellektuelt nivå før de kan døpes, hva da med psykisk utviklingshemmede og demente? Altså, faller de da ut av de troendes fellesskap fordi de ikke har den nødvendige intellektuelle kompetanse? Det er en krevende utfordring å svare på for de som bestrider barnedåpens gyldighet. Fordi det er ut fra Det nye testamentet veldig vanskelig å operere med absolutte kriterier, og egentlig så, altså ingen vil si at den som har vært et trofast Guds barn gjennom hele sitt liv, og så blir en dement og kan på en måte ikke gjenta troens innhold rent intellektuelt, at den av den grunn skulle falle ut av troens fellesskap. Ingen vil si det. Altså, det betyr jo at vi forankrer tross alt troens liv med Gud i noe annet enn vår intellektuelle kapasitet, og da kan en jo argumentere for at det vil være inkonsekvent om ikke det også skulle gjelde barn. Og så dette argumentet som jeg nevnte i stad. Kirken kan ikke bli borte, og den har alltid døpt barn. Hva da om en mer presist går inn på dette som jeg for så vidt var gitt som et hovedtema for dette foredraget i utgangspunktet, forholdet mellom dåp og tro? Ja, her må en ha en dobbel tilnærming, tror jeg. Fordi dåpen forutsetter tro. Det ser vi i Det nye testamentet. Altså, trosbekjennelse er en forutsetning for å bli døpt. Det ser vi i de tekstene vi ser i Det nye testamentet, og det har vi alltid hatt i kirkens dåpsliturgier. Ved voksendåp så spørres dåpskandidaten: tror du på Gud Fader, tror du på Guds Sønn, tror du på Den hellige Ånd? Ved barnedåp så har en det på en annen måte, enten som i den formen dere vel fremdeles har her, som er den gamle klassiske måten å gjøre det på, at den som bærer barnet til dåpen spørres og svarer på dåpsbarnets vegne. Jeg tror. Eller den formen som vi nå praktiserer i den norske kirke, de fleste lutherske kirker, at menigheten som fellesskap bekjenner troen, og så blir den som bærer barnet til dåpen spurt: vil du at dette barnet skal døpes på grunnlag av denne tro og opplæres i denne troen? Men det er helt klart, uansett hvordan en gjør det, at trosbekjennelse er en forutsetning for dåp. Det er allment praktisert i kristenheten. Samtidig så er det slik at dåpen gir tro. Fordi det er det løftet som gis i dåpen, som er troslivets grunnlag. Derfor så er ikke dette noe sånn som et enkelt logisk regnestykke, som vi kan si, altså dette her er 1 + 1 er 2. Dåp i den kristne sammenheng, det forutsetter tro, og det gir tro. Derfor vil den som tror i samsvar med Det nye testamentet, enten alltid være på vei mot dåp, fordi at en vil ønske å bli døpt og gå til dåpsforberedelse, eller en vil leve på grunnlag av sin dåp. Og derfor skal en heller ikke gjøre et problem, som det av og til er blitt gjort, om de som er på vei til dåpsforberedelse, eller spedbarn som dør før de blir døpt, altså om en omkommer før en dåp. En skal ikke gjøre et problem av det. Det er Luther veldig tydelig på. Luther har noen fine sjelesørgeriske brev,
som han skriver til mødre som har mistet sine udøpte barn. Og han sier, dette skal dere ikke gjøre dere en bekymring for. For de hviler i Guds varetekt, og det at de ikke er døpt, det er ikke et resultat av at han har slått vrak på Guds løfte og valgt dåpen bort, eller noe sånt, men det skyldes ting som en ikke har herredømme over, og da skal en ikke gjøre det til et problem. Det som blir et problem er hvis en slår vrak på Guds løfte og sier det at jo, Gud har lovet dåp, men jeg bryr meg ikke om det. Da er det noe annet, men en skal ikke gjøre noe problem av det om noen omkommer på veien til dåp. De kontroversielle spørsmål vi har rundt dåp er jo knyttet til to forskjellige ting. Og vi må skille litt mellom diskusjonene her. Dåpstidspunktet og dåpens gyldighet. Å utsette dåpen og si at vi bør kanskje vente litt med dåp, det er en ting. Det kan vi være enige eller uenige om, men det er nå en ting. Å ikke anerkjenne andres dåp, og dermed begynne å døpe om igjen de som er døpt før, det er noe helt annet, og er en handling med mye større splittende konsekvenser. Fordi all praksis som kan minne om gjendåp, nå vil jo baptister si at de døper ikke om igjen, fordi de anerkjenner ikke den første dåpen som gyldig, men all praksis som kan oppfattes som gjendåp, vil jeg si er problematisk, fordi den knytter dåpens gyldighet til noe annet enn Jesu innstiftelse. Den knytter dåpens gyldighet til om dette er gjennomført på den riktige måten. Det er en problematisk måte å nærme seg på det, og lutheranere, katolikker, ortodokse og veldig mange kirkesamfunn vil være enige om at vi anerkjenner hverandres dåp, hvis dette er dåp som er utført i samsvar med Jesu innstiftelse og i den treenige Guds navn. Derfor døper vi ikke om igjen katolikker som blir lutheranere, fordi vi anerkjenner dåpen i kraft av Jesu innstiftelse. Ikke fordi vi går god for alt som skjer i andre kirkesamfunn, men fordi vi ser at her er det Jesu innstiftelse det dreier seg om. Og ikke anerkjenne andre kristnes dåp, det er faktisk noe av det mest splittende i kristenheten. Fordi det innfører en vurdering av andres forståelse av Jesu innstiftelse. I den aktuelle økumeniske debatt så er det faktisk langt inn i rekken av baptister og pinsevenner en viss forståelse for dette. At dåpstidspunktet er en ting, men gjendåp, eller det som kan oppfattes som gjendåp, er noe annet. Vi har et interessant dokument, det begynner nå å bli over 30 år gammelt. Vi omtaler det gjerne som Lima-dokumentet fra 1982, som er et felles uttalelse fra romersk-katolske, ortodokse, lutherske, reformerte, metodister og noen baptister og pinsevenner. Og i dette dokumentet står det at all praksis som kan oppfattes som gjendåp bør unngås. Ikke alle baptister eller med et baptistisk dåpssyn vil være enige om det, men det er en økende bevegelse i retning av forståelse for dette. Vi hjelpes faktisk på dette punktet av sekulariseringen, fordi synkende dåpstall i folkekirkene gjør at de med et baptistisk dåpssyn ikke lenger er fullt så skeptiske til dåp i folkekirken. Fordi når dåpstallet synker ned mot 50%, slik det for eksempel er gjort i Sverige, så ligger det jo tross alt en bevisst avgjørelse bak barnedåpen fra foreldrenes side, og da er den litt lettere å akseptere for de med et baptistisk dåpssyn. Det er en helt reell faktor som gjør at vi har en større grad av økumenisk enighet om disse tingene enn vi faktisk hadde. Når alt dette er sagt, så er det jo riktig å si, altså nå skal absolutt ikke jeg si noe spesielt om situasjonen her på Færøyene, for det vet jeg veldig lite om, men i Skandinavia generelt må vi kunne si at dåp i folkekirken ofte fungerer på en måte som en kan sitte og undres litt på. Forstår de som
bringer barna til dåpen hva de med på? Forstår de egentlig hvilket løfte de avlegger? Barnedåpskritikere mener at det ofte ikke tilfellet, og i en del tilfeller tror jeg faktisk de har rett. Men det veldig vanskelig å vite hvordan en skal håndtere det, annet enn som en utfordring til å skape bevissthet rundt dåpen. Men det veldig vanskelig å overprøve andres trosbekjennelse. Jeg jo vikarprest en del ganger i Den norske kirke, og døper de som kommer med sine barn. Og det veldig vanskelig å skulle stå ved kirkens inngangsport og skille bukkene fra fårene og si at jeg tror din tro god nok, men jeg tror ikke din tro god nok. Vi kommer ikke lenger her enn å forsøke å skape bevissthet rundt det som foregår, og så må spørsmålet til kirkens medlemmer om de vil døpe sine barn, den avgjørelsen må de nesten ta selv. Det tror jeg vanskelig å komme lenger, men det helt klart at barnedåpskritikerne iblant kan ha et poeng når de sier at dåp i folkekirkesammenheng av og til gjøres på en måte som vi kunne ønske det var større grad av bevissthet rundt. Da tror jeg at jeg stopper der, så har vi litt tid igjen hvis det er noen spørsmål og kommentarer til det jeg nå har sagt. Jeg vet ikke om det greske ordet for dåp nødvendigvis betyr neddykkelse, men det er jo helt klart at den tradisjonelle kirkelige dåpspraksis har vært full neddykking. Det var det også på reformasjonen. Altså Luthers dåpsliturgi forutsetter at den blir dukket under og reist opp igjen. Nå har han nok historisk sett håndtert det med en viss sånn fleksibilitet. Altså i kirker om vinteren i Nord-Europa som ikke er oppvarmet, så dukker en ikke spedbarn under i isvann. Det er farlig. Og vi kan til og med oppleve bunnfrosne døpefonter, og da må en gjøre det på en litt annen måte. Så det har aldri vært et krav i kirken om at en skulle døpe ved hel neddykking. Det er noe som kommer i deler av baptistiske bevegelser på 1600-tallet. Så der begynner en å tenke seg at dette er et krav. Så dette er også for så vidt i forhold til Augustanas måte å se det på, en dogmatisk nyhet. Så det er dåp ved hel neddykking som er den tradisjonelle måten å gjøre det på. Dette forsvant i lutherske sammenhenger stort sett i løpet av 1700-tallet. Da var det døp ved overøsing som ble det normale. Men dåp ved neddykking gjeninnføres jo noen steder, og det er jo ingen tvil om at den bibelske billedbruken, for eksempel fra Romerne 6, kommer mye tydeligere til uttrykk ved dåp ved full neddykking. Derimot så tror jeg det er veldig problematisk å skulle hevde at dåpen må gjennomføres som full neddykking for å være en gyldig kristen dåp. Det tror jeg ble et veldig problematisk standpunkt. Ja. Hørte jeg rett så sagt at barndåp var ikke omtalt i Nye Testamentet? Ja. Hadde Cornelius ingen bøker? Nei, altså det jeg sa var at barnedåp ikke eksplisitt omtalt i Det nye testamentet. Det betyr at det står ikke noen steder at her var der barn som ble døpt. Men det er jo naturlig å tenke seg at dåpen av Cornelius sin familie i apostelgjerningen i kapittel 10, som jeg også viste til her, omfattet barn. Men det står ikke eksplisitt, og derfor er det ikke et argument som du kan overbevise barnedåpsskeptikere med. Men det er naturlig å tenke det. Et annet og kanskje vel så sterkt argument er at i den parallell som trekkes i visse sammenhenger i Nye testamentet mellom dåp og omskjærelse, for omskjærelsen ble utført på spedbarn, 8 dager gamle guttebarn. Det er kanskje et vel så sterkt argument, men det er også et sånn indirekte argument. Et tredje argument av den typen er at det fantes en dåp hos jøder av proselytter, altså hedninger som ville bli jøder. Der hadde den en form for dåpshandling, og den ble også praktisert på små barn. Det vet vi.
Ja, Knut Asbjørn, tusen takk for at du ville komme til Færøyene. Ja. Og vi har en ny bok som vi har tenkt å gi deg. Selv om du ikke kan færøysk, så du kan litt færøysk. Jeg skjønner litt færøysk når jeg leser det. Så jeg... Det kyrken 20 år av føreskånd håndtom. Det handler litt om kyrken, kyrkens 10 år. De ble selvstendig fra den danske folkekyrken. Ja. Litt om det. Så litt om biskopen der, og litt om forskjellige hus. Du har møtt noen av de menneskene der. Og så tenkte jeg å gi deg en bok om Færøyene på engelsk, så det står litt om... Akkurat. Vær så god. Hjertelig takk skal du ha. Ja. Og vi kunne klappe for i hånden. Og ja, la oss si at du hjertelig velkommen tilbake. Det skulle være en annen gang. Dere er hjertelig velkommen til Stavanger og til besøk i Misjonshøgskolen også. Ja. Takk for det.